Hei Anders, hei, bare kom hit du. Jeg skal akkurat å begynne nå på Anders Eielsen, så han skal avgjøre skjebnen deres. Jeg er da en av hjelperne i faget, så hvis du lurer på noe, så er det bare spørsmål. Og hvor du er å treffe deg? Du er... Jeg finner meg på Facebook. Ja, så jeg la inn, skal jeg skru på her nå, så jeg la inn på la inn mailadressen hennes her nå på den forelesningsnotaten nå, og så på Facebook finner de det vel på å søke etter det, så det er bra. Skal vi se, skulle begynne der, men vi går her, ja, hjelpelære, så det er Anders Eielsen, ja, og her står du har en sånn gmail-adresse, og så i tillegg da, så er Heidi Wig, hun har forelesning nå, så hun kommer ikke innom, men hun er også hjelpelærer, så dere to blir å fordele dere imellom da, hvordan, hvem som retter hva og så videre. Kontakt dem på e-post eller Facebook, og i tillegg så kan de jo gjerne avtale et møte. De har ikke sånn fast hjelpelærertid, men det er bare avtale med dem når de er på skolen, eller spør gjerne meg også hvis det er et eller annet da. Og måten det foregår på, godkjenning av dem ser igjennom og godkjenne, og hvis dere ikke får godkjent, så får dere en uke til, sant? Og da må dere få det godkjent. Hvis ikke, så sender hjelplærerne videre til meg, så får jeg se på hvorfor og finne ut om dere får være med videre eller ikke. Så det er viktig å holde tritt med øvelsene når det er så mange, eller så blir det bare rot erfaringer på slutten. Pluss at de som gjør øvelsene, de stryker aldri. Du gjør det tvert imot veldig godt hvis du gjør øvelsene godt, for som regel, så, eller alltid, så er eksamen det følger liksom i samme ånd som øvelsene. Så det blir ikke noe overraskelse på eksamen hvis dere har gjort øvelsene. Så dere har jo levert det i noe, jeg vet ikke, dere begynner vel å rette kanskje i morgen eller noe sånt, eller? Ja. Så vi skal, vanligvis så prøver vi å holde tritt sånn at neste frist er jo neste torsdag, men da, akkurat nå i begynnelsen så er det jo litt slags siden de begynte akkurat nå da, men vanligvis så prøver de å rette så fort som mulig etter at det er innlevert. Så hvis det blir knapt med tid, så kan de jo gi en ekstra uke eller noe sånt på den andre. Hvis det ikke blir godkjent, altså. Så det var så. Så nå skal jeg avslutte kapittel 2 nå da, for det var kapittel 1 vi var ferdig med når vi tok det her regnskapsoversikten. Og nå er det kapittel 2 som omhandler forretningssystemer, datasystemer. Og det er også sånn svevende, veldig store ord om svære system. Da husker vi en figur, kanskje, som står på side 35. Tenkte å gripe fatt i den, da er figuren på side 35. Nei, det har vi vært på. Så vi skal... den ser kanskje litt kjedelig ut av dem, men jeg liker den veldig godt egentlig da, fordi at den brukes noe mye rundt omkring, og sier en del viktige ting. Jeg plukket ut en del av den figuren da. Den i midten, for det her sier at denne bedriften her, den har et ERP-system, og så har den masse støttesystem rundt, så det ERP-systemet her, det er det vi ser på skal bruke, sant? Og vi ser på de tre viktigste ERP-prosessene, salg, innkjøp og produksjon, og de inngår som en del av denne kjernen her, så de andre tingene må vi vite om, men vi bryr oss ikke om det i dette kurset, vi bare vet at de er der, at det finnes enda mer rundt det. Og så i kjernen da, så brukes typisk akkurat denne figuren som jeg viste der. Den er jo ganske enkel, men de fleste leverandørene, Oracle, SAP og sånt, de har en nesten lik figur. Så her er en fra SAP, og det er den, det vi skal bruke da. Enterprise Core Component 6.0, det er en versjon som du kan kjøpe i butikken. Og da viser de, ok, hva er det, det her systemet vårt inneholder? Så viser de, ok, her i midten her, så har de tegnet en SAP R-3 Release 3 server,
en databaseserver, data inni her, masse data, og så rundt her så er det masse bokser, og her er sånn SAP-språk, SAP-språk, SDMMPP, så hvis du snakker med en, noen som har jobbet med SAP, så vet de hva alt det her betyr. Så vi skal jobbe med den her, SD, Sales and Distribution, det er salg, MM, Material Management, det er innkjøp, PP, Production Planning, produksjon, så skal jeg også være borti Financial Accounting, regnskapet som vi har sett på i dag, her, og her er masse mer, intern regnskap, controlling, det ser vi ikke på, og så videre, masse rundt her, human resources og quality management, og så er det mange flere utover her da, særlig standardutgaven. Men vi ser bare på de tre, eller fire med den. Og sånn er figuren da, og men jeg visste dere jo forrige gangen sa at alle forretningssystem, de hadde bare tre ting dem, uansett, det har vært sånn i alle tid. Det er brukergrensesnitt, forretningslogikk og data. Og hvis vi ser på figuren igjen, så ser vi at det er sånn de figurene er inni her, så ligger dataene, det er gullet til bedriften inni her. Og så er det masse programmer som ligger rundt her som jobber mot akkurat de samme dataene. Hvis du for eksempel har en et produkt, en stol, så registrerer du det i dataene her her inne, og så når du da skal selge stolen, så bruker de de dataene her om stolen, og hvis du skal produsere stolen, så bruker de samme dataene, så en stol er bare registrert et sted. Tilsvarende en ansatt, han er registrert her inne i dataene et sted, og hvis den ansatte selger noe, så registreres det på han. Og hvis da gjør andre ting da, med quality management, uansett hva som skjer, så er bare den ene registreringen, da knyttes alle dataene opp til det. Og det her er skikkelig en skikkelig databaseserver med 40 000 tabeller i grunnutgaven, som holder rede på kunder, leverandører, ansatte, varer, alt som bedriften har, er her. Dataene. Så det får du tak i den her, så vet du mye om bedriften, vet alt. Ja. Og alle som jobber får tilgang til den da, hvis du kjører SAP, så alle kan se alt i prinsippet. I hvert fall den versjonen vi har, det er ingen begrensninger. Om du er toppdirektør eller jobber på lagret, uansett, så alle har full tilgang til systemet. Så vi kan se alt, og alle kan se hva alle gjør, og så videre. Det er ikke alle bedrifter, har jo, bedriftene har jo typisk begrensninger da, innenfor enkelte områder, i hvert fall på hva du får lov til å gjøre. De fleste får jo lov å se det meste, men får ikke lov å gjøre en del ting. Ja, så her var det vi skulle bruke, det sa jeg. Ja. Og det som er inni den her blå her da, så er data, her ligger jo dataene. Og det er utrolig mye data i en bedrift etter hvert, og det er bare tre typer data. Det er tre typer data. Og de er her. Organisasjonsdata, hvilke avdelinger har bedriften, og så videre. Hvor ligger de henne? Har de fabrikklokaler? Hvor mange lager har de? Eksternt lager, internt lager, og råvarelager, ferdigvarelager, og så alle avdelingene. Og typisk sånn som Apple har selvfølgelig worldwide, og alt. Så det ligger her i organisasjonsdata, en beskrivelse av organisasjonen. Og så er det grunndata, det som kalles masterdata. Her er det alle produktene, kundene, leverandørene, og sånne ting som ligger her. Og hver gang du gjør noe, så registreres det her. Hver gang du selger noe, kjøper noe, flytter noe fra en lagerlokasjon til en annen lokasjon, uansett hva du gjør da, så kalles det en transaksjon. Hver gang du gjør noe, så registreres det her. Så når du ser da, hvis du har brukt det her systemet, la oss si i 10 år, hvor tror dere det er mest data? Der, der eller der? Siste, ja, for når du selger noe eller kjøper noe, så over tid så svulmer de opp hver gang, som for eksempel Apple selger eller kjøper bare en liten app, så registreres det, så det her svulmer jo voldsomt opp, men ikke så ofte, veldig, det er ikke så ofte du kanskje får en ny kunde, men det er ganske ofte, de fleste bedrifter, eller en ny leverandør,
eller et nytt produkt, eller du endrer litt på et eksisterende produkt, så det skjer ganske ofte her. Men så får du kanskje endring på organisasjonen, det ser relativt sjelden, men du kjøper en bedrift eller legger ned en avdeling, oppretter en ny avdeling. Ja, masse, alt som har med organisasjonen å gjøre skjer relativt sjelden. Her skjer ganske ofte, her skjer utrolig ofte, hele tiden, tikk, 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 masse data. Så de systemene, de er spesialisert for akkurat det her, det transaksjonsorienterte system. De er spesialisert for å registrere alt som skjer. Alt som skjer. Så det er det som er forretningssystemet, de registrerer ting. Så kan du i tillegg selvfølgelig hente ut ting, men det er ikke det de er spesialisert for. Så mange kjøper andre system, business intelligence og andre system for å hente ut data. Men så de her er transaksjonsorienterte system som er spesialisert for å registrere det som foregår i en bedrift, og i hovedsak kjøp og salg, men også produksjon og lagerstyring og alle sånne ting. Og hva gjør vi her? Jo, vi får jo en bedrift nå etter hvert, eller et SAP-system med en bedrift konfigurert med masse avdelinger og styr. Så det er bare, oi, jøss, her var det mye rart, ja. Så bare ser vi det da, for det er en sånn sykkelfabrikk som er både avdelinger i USA og i Tyskland. Så vi går inn, så det rører vi ikke, de organisasjonsdataene. Den finnes der, den fabrikken. Så kommer vi inn, så må dere da selge et produkt som de har, og kjøpe inn et produkt. Så her er det registrert i systemet allerede noen grunndata. Så vi kan gå inn i systemet og se, oi, her var det utrolig mange sykler, for eksempel. Så da kan du prøve å selge en av de syklene. Og når du selger den, så genereres det jo transaksjonsdata. Og da vil du jo også effekten på regnskapet av å gjøre de her tingene og sånt, for det ligger jo også her inne i forbindelse med transaksjonsdataen. Og sånn er alle sånne forretningssystem bygd opp, ikke bare SAP sitt, men alle har akkurat det samme. Og du kan ha, hvis du kommer i næringsliv da, får du egne kurs i det her, og det er typisk egne folk som er ansatt bare for å passe på masterdata. Og du får, hvis du er flink med det her, så får du veldig bra jobba. Så det er gjerne sånn at det her har en bedrift noen spesialister som tar seg av. For en ny kunde, så kan jo de fleste, en selger for eksempel, han legger inn den nye kunden selv. Og et nytt produkt, det er kanskje noen spesialist i bedrift, men de har noen som jobber med masterdata, de fleste bedriftene. Organisasjonsdata endrer organisasjonen for en ny avdeling, det har de ofte ikke selv, så kjøper de inn noen konsulenter som går inn og konfigurerer ERP-systemet. Og transaksjonsdata, det genererer alle som jobber omtrent. Er du på lagret, mottar varer, så genereres det noe. Er du på økonomi og betaler en faktura, så genereres det noe, og så videre. Så mange, alle som jobber, genererer det nederste. Her er noen, og her er ingen typisk. Da. Kjempestore bedrifter, sånn som Statoil og sånn, de gjør helt sikkert organisasjonsdata og alt det der selv også. Dem. Og det stiger gjerne lønnen om hvis du er ekspert, IT-ekspert da, eller det å jobbe i en bedrift og så bruke systemet, det får du nesten ikke noe ekstra for. Det er kjempefint hvis du kan SAP eller noe. Du får, ok, det er veldig bra tilleggsegenskap, sant? I tillegg til jobben din som regnskapsfører eller noe, så kan du også SAP, det er bra. Det betyr ikke så mye. Kan du noe her, så betyr det ganske mye da. Er du ekspert på det her, så kan du ta nesten hva som helst hos en bedrift for å gå inn og så gjøre det. Men den jobben får du heller ikke da, den å endre organisasjonsdata med, før du har hatt lang trening i praksis med å gjøre de andre tingene. Så når man ser at SAP-konsulenter for eksempel har skyhøy lønn, så er det ikke for at de sitter og taster inn salgsordere her nede og registrerer salg, det er for at de endrer organisasjonen her oppe. Jeg går inn i systemet og sier at nå i stedet for å ha to avdelinger, så har vi en avdeling, eller nå så skal fakturaen sendes til en annen i stedet av sjefene for godkjenning, i stedet for den tredje, og så videre, som å endre organisasjonen. Så det er litt mer krevende. Det var det jeg sa. Organisasjonsdata er bedriftens oppbygning, avdelinger, salgskontor og så videre, og det oppdateres sjelden, og det utføres av ERP-spesialister. Masterdata, grunndata, og jeg skrev litt mye på her, skal vi se.
Men det var det jag sa, att det är data om bedriftens produkt, kunder, leverantörer. Så ett produkt må vara registrerat för det kan säljas, köpas eller produceras. Så hvis du sitter och jobbar i en bedrift och tänker okej, nu ska jag köpa in en ny stol. Okej, så bara finn ut stolen, gå på webben och ja, den stolen där ska jag ha. Så prövde att beställa, men när du får gjort det i systemet för du har registrerat leverantören, så är det som att gå in och registrera leverantören av den stolen. Och när du har gjort det, så måste du registrera kontonummer, adress, leveringsmåte, massa knyta upp till leverantören. Och det kan också hända att systemet checkar om leverantören är en god leverantör, alltså har han hållit tidsfrister och sånt från förr. Tillsvarande på kundesidan, det också må vara registrerat för att bedriften kan sälja något till kunden. Och ofta så checkar systemet om kunden är kreditvärdig då, kursen du checkar, det är många register som reder på, hvis du är en kunde som inte har betalt, så ligger det alltid i ett annat register, så att de här kopplar sig upp systemet till och checkar rekorden på kunden då. Och då kan du ju avgöra prisen och så vidare, många betingelserna för salget kan du avgöra baserat på vem kunden är. Men du må registrera kunden för du kan köpa något. Och då ja, så det är i masterdata. Och den uppdateras ganska ofta, typiskt väl flera gånger i veckan för en ny kund eller en ny leverantör eller ett nytt produkt eller en ny version av ett produkt, sånting. Så här står det massa om det här, är mycket, sedan det alla bedrifter stort sett har någon som är ansvarig för masterdata eller grunddata. Du kan söka på boken Masterdata for Dummies, där får du en fin bok gratis, var i hvert fall den första versionen som jag lastade ner. Och det står många förklarar vad det här är och har kurs i det och så vidare här från Knowit, så det var en enkel och god förklaring på konsulentvaretjeneste, vad är masterdata management. Det kan också se, jag går inte in på det, vi håller oss på överliggande. Och så var det transaktionsdatan, allt som föregår i bedriften, aktiviteterna, här är data om det, salg, inköp, flytting av varor, på lager och så vidare. Och i princip önskar en att allt registreras, allt du gör. Så det har en tendens att de önskar att registrera allt, så att det här svulmar upp och blir kämpestora de datorna. Så ett ERP-system det har en kämpestor mängd data. Så är det ERP-system. Så alla putter i principen, så står bara pilen in sån, och man tänker på det, ett transaktionsorienterat system så registrerar allt som sker. Får massa data, det växer och växer och växer. Och så följer när du har alla de här datorna här. Till exempel, hvis du har allt hvis du tar en matvarukedja som Coop för exempel, varje gång jag är där som vi snackade om för, så registreras det här. Registreras allt om, och hvis de finner ut andra ting om mig, så registrerar de säkert gärna det också. Allt registreras, och det registreras som de ansatte där, och det registreras som allt. Sant? Så för oss att finna ut av allt det här då, så det är när du driver med sån har du gärna något som heter data var hus och så har du data drilling och business data varuhus. Det är typiskt, så tar de bara en kopi av den här då. Och så lägger det här kopi på ett tidspunkt. Då får du data här. Och då är det ju fråset. Så här är det alltid piler ut. Aldrig nå in, rör aldrig något i ett datavaruhus. Här är datavaruhus, röret ändras aldrig datorna. För att det är klart, hvis de ändrar sig, så ska du driva analysera de mens de ändras. Kommer ju sålt det, oj nu säljer jag plötsligt 100 mens jag driver och ska analysera grejerna. Eller du skiftar ansatt eller du gör något mens du analyserar. Så det är väldigt krävande att göra både registrering och analys samtidigt. Så de flesta
kopierer hele greia over i et sånt datavarehus, og så driver de med data drilling, prøver også, eller business intelligence, altså datagransking her, så de har egne program da, så snur og vender på det dataen og trekker ut den informasjonen som du har brukt for. Og der røres ingenting, det fryses dataene, og mens her så endres de hele tiden. Det er her vi ser på. Nå er det jo sånn at du kan jo, i og med at dataene ligger her, så kan du jo se også i ERP-systemet selvfølgelig hvor mye solgte jeg forrige uke, som vi skal se. Og en del sånne ting, så du kan jo, du kan få ut noen data her da, men det er ikke det systemet er laget for, men du får jo ut sånne enkle rapporter, og kan få ganske avanserte selvfølgelig også, men... Men det er i prinsippet, jeg sier her veldig grovt, i prinsippet er alt inn, der er alt ut. Og nå har SAP forresten kommet et nytt produkt som heter HANA, hvor de har slått sammen de to. Så putter alt inn, så sier de at nå kan du få real-time analyse mens du kjører. Det er liksom en revolusjon da, HANA. Jeg har ikke prøvd det, men det... Det kan gå til enn de har klart, så de har lagt alt i memory, som sier de har det ikke på disken, så det går så utrolig fort at de klarer å analysere det mens bedriften kjører, så du får raskere rapporter og så videre. Så det er i hvert fall reklamen, det er de første som har kommet med. Ok, så nå nærmer vi oss å gjøre ting som praktisk da, så vi har snakket veldig mye om sånne svevende ting, så, når vi skal lære om det her videre nå, så er det, du skal lære om transaksjoner, ulike typer data, ERP-system og forretningsprosesser og masse ord, så vi gjør det ved veldig praktisk tilnærming. Du gjennomfører tre prosesser, kjøp, salg og produksjon, for en bitte liten lekebedrift som står i Boki. Og det er i kapittel 2-3. Der står det om det Super Skateboard Builders. Der er det, og det er litt sånn historiefortelling her da. Det handler om at en eller annen fyr som, skal vi se hva han heter, John Setboy Boove. Han var egentlig en veldig flink sånn rullebrett kjører han en gang i tiden, men så når han la opp så hadde han jo så mye kontakter med både miljøet og ellers, så han... startet sitt eget firma, står det her, så vi bare en historie, det er et sånn såkalt firma som vi skal prøve å følge, Super Skateboard Builders. Og det han begynte å gjøre da, det var også forhandle rullebrett, så han kjøpte hos noen og solgte videre. Det er kapittel 3 og 4. Så skal vi se helt i detalj på hvordan han kjørte, eller hvordan han pluss 2-3 til kjører denne bedriften her da med å kjøpe og selge ting. Så det er en såkalt en grobedrift, for han kjøper fra leverandører, og så selger han til butikker, ikke til sluttkunder. Og senere i boka, etter hvert som bedriften går så veldig bra, så har han lyst til å produsere sine egne brett, for han vet så mye, han synes ikke de han får tak i like bra alltid, så han har lyst til å starte produksjonen av egne brett. Så da kommer vi til kapittel 5, og forklarer hvordan han gjør for å produsere det. Så det vi ser her da, det er... For å snakke om det her da, så forklarer den veldig grunnleggende hvordan bedriften er bygd opp. Så her er lokalen etter Super Skateboard Builders. Og her ser du, står jo figuren i boka da, på side 41. Men her er office space, kontorområdet. Sikkert direktøren der inne, og så har vi noe sånn, her et møterom. Og her borte så står det shop floor, hva det er for noe på norsk? Fabrikken, ja. Fabrikkulvet, sier vi ofte. Fabrikken, og inne i fabrikken, så det tegner opp veldig typisk her, conveyor belt, det er omtrent som på flyplassen, et sånn, så koffertene kommer på, et samlebånd. Går den veien bortover sånn, står det her workflow, arbeidsflyt, går sånn, og her borte så står det noen å jobbe her, og der står det staging. Jeg har fått nummer 200, så der står det, det er en arbeidsstasjon, staging, står det noen å jobbe. Og staging, det betyr å stable ting opp på banen her. De skal lage rullebrett, så jeg plukker dem av masse deler til rullebrettet, setter på banen, og så litt lenger borte her så står det noen andre da, her er sånn samlebånd, assembly, den skur sammen den greiene, arbeidsstasjon her, 230, og så den siste arbeidsstasjonen, packing, 300, da pakker de det inn.
så lägger de det ut igen på finish good storage, färdigvaru lager här, och här är råmaterial lager, så det de som står här hämtar skruvar och grejer till rullbrettet på råvarumaterial lagret och skruvas det samman, puttas på färdigvaru lagret och så sändes det ju in och ut av bedriften här. Och de kör ju SAP, så vi kan se hur det görs. Och det följer med boken, en sån demonstrator som de har visat i SAP då, men den var, det var inte möjligt att göra, det var bara såna PowerPoint-bilder, så du klickade den över, så det var otroligt kedligt. Därför så tog jag istället och brukade ett virkligt SAP-system, men då är det inte ett rullebrett, det cyklar, men annars är det helt likt. Det är den butik, den det vi gör i SAP, köpa och sälja cykeldelar, men det som står i boken är köpa och sälja rullebrett. Men då kan vi väl se det. Om du köper och säljer mat eller bilar eller cyklar eller vad det är akkurat det samma. För oss när vi tänker på förrättningsprocessen. Och det nedersta hörnet där är empty space for expansion, så han har planer om att utvida. Och där är det de organisationsdata, så en bedrift måste vara organiserad på ett eller annat vis, och då står det i boken, så det här är det kompletta då för efter att han har startat produktionen. Så i begynnelsen så har han bara lite enklare, här är ju direktören, han John, och så är det Maria som är sån office manager, kontorschef. Och så har vi ju Shana som är accountant, alltså ekonomi eller regnskapsförare. Och David är lagerchef, och så har han en Tom som är lagerarbetare, och så Marta är inköpschef. Så har vi en, salg, en på salg här, Patrick, men i begynnelsen ser vi bara på inköp, kapitel 3. Så där är då Marta, och lagret, och David, och Tom, och Shana, de här fyra vi ser på i kapitel 3, vad de gör för när de kommer på jobben på morgonen. Vad gör de här folkarna då? Och då måste vi göra akkurat så dem, då står det, okej, på lagret, han ser, oj det är lite lite igen på lagret ett eller annat, så han måste fylla in en inköpsförespörsel. Når han skriver alle detaljene nedover der, innkjøpsforespørselen, så sendes den til innkjøpssjefen. Og Martha, så får hun Martha å sitte og vente på stolen sin, så får hun inn et papir, en innkjøpsforespørsel fra en av de her, tror jeg han David, sender dit. Hva gjør hun? Jo, prøver å finne hvor skal jeg få kjøpt det her billigst mulig. Finner ut det, en fra en leverandør, så fyller hun ut en innkjøpsordre, sender den av gårde, og så går det en viss tid i virkeligheten, men de bare tenker ok, plutselig kommer varene inn, så han her Tom, han mottar varene, så går det litt tid til eller hva som helst, så mottar hun her fakturaen hos Shana, og så sjekker hun Shana at ok, har vi bestilt det her? Ja. Har vi fått varene? Ja. Ser fakturaen grei ut? Ja. Da betaler jeg. Så tar sånn three way handshake, ordren, mottaket, fakturan, stämmer det, då betalar du. Så det är det vi gör i kapitel 3. Så nästa gång ska du göra det i timen för hon samman med mig. Ja, så han brukar då SAP. Då står det bitte lite i boken om SAP då, att de började med release 1 här borta då i 1972. Då var de konsulenterna, står 9 ansatte, ok, det var 3 tror jeg som sluttet og startet dem som ansatte over noen. For de skjønte at de forretningsprosessene var akkurat like, om du var bilprodusent eller matvareprodusent eller hva det var, så hadde du veldig mye likt, så de lagde det selskapet som selger samme system til alle bedrifter. Og så har det vokst da. Så hadde det gang med 10 cirka 300 millioner, nei 3 millioner i omsetning, og så øker det utover her da. 50 kunder i 2 land, og her er det 2800 kunder i 35 land, 15.000 kunder i 120 land, 32.000 kunder i mer enn 120 land, 47.000 kunder i 2008, og 2012 så googlet jeg her og fant at ja, de øker jo vanvittig, gjør de enda. Og de har omsetning, jeg står ikke om kunder de har, det står omsetning på over 16 milliarder dollar. Så det er vanvittig svært. Så uansett hvor du havner i verden, så kommer du bort i et SAP-system. Uansett om det er Afrika, USA,
Sør-Amerika, Norge, hvor som helst, så kjører de SAP. Og det som er litt kult da, første gangen, nå har vi, tror jeg, to språk, i hvert fall engelsk og tysk, som står. Jeg vet ikke hvorfor de fjernet, men første gang jeg logget på, så sto det masse språk nedover, kanskje 20 språk. Så når jeg logget på, så kunne jeg velge språk, norsk, kinesisk, japansk, hva som helst. Du satt og fylte inn en ordre da, og så klikker jeg på kinesisk. Oi, oi, plutselig her er skjermbildet på kinesisk, og trykker du på spansk, så kom du på spansk, og så alt ligger inne da. Og det er det som er en av styrkene med når du er worldwide. Tenk deg hvis du skal selge et produkt i Sverige. Åh, herregud, hvordan er lov og regler i Sverige nå da, skulle si, og moms og alt mulig. Men hvis du kjøper, så alt det ligger inne, ferdig programmert i systemet, skatteregler, alt mulig, og for alle land i hele verden, stort sett. Så på Ekornes, de kjøpte jo SAP, og de sa en av grunnene var at de ville etablere seg i Japan. Og i Japan, ja, det var det ikke så mange som hadde et ferdig system som sto, det er sikkert flere der enn SAP, men de valgte i hvert fall, en av grunnene var at alle skattereglene, alt på Japan lå inne ferdig systemet, så slett slipper å sette ned og så konfigurere alt det inn i systemet. Det er der allerede. Den her la jeg på litt før også da, bare utvikling av ERP-funksjoner. Så den står ikke i boka, men jeg liker den veldig godt, for den viser også, den følger SAPs historiske utvikling, eller omvendt. SAP har gjort ting, og så viser det, så her var det masse småsystem, og så ser vi etter hvert så har ERP-systemet alle ting inni seg i prinsippet. Så den hadde vi før en gang. Ok, nå nærmer vi oss slutten. Øvelse 2 legges ut etter forelesningen, så jeg blir å spørre litt om hva er vitsen med de her kunnskapsarbeiderne og de bildene vi tok, for det snakket jeg om i første time. Hvorfor tok vi bildene av kunnskapsarbeidere? Og så er det litt mer om de her måten å se på forretningssystemer på. Og det, så jeg legger det ut nå i løpet av dagen da. Hjelper dere. Siste foilen. Så det var dagens tekst. Spørsmål? Ja vel, da tar vi fri, tar vi helg.